Men Tore Tang leder fortsatt med lengden ned til 5 Trøenius, med bak de skygger 8 Trollsven. Fjerde er 7 Jervinesco, deretter 2 MC Vilja, så nummer 9 Vilsole. En Tore Tang rundt den siste svingen har lengden ned til nummer 5 Trøenius. På vei fram nå i fin fart opp utenfor disse i tredje med nummer 8 Trollsven. Favoritten 8 Trollsven har for alvor fått opp dampen i ferd med å feste grepet her nå når det er snart 150 meter igjen til mål. 8 Trollsven har festet grepet og har nok gjort det for godt. Helene Kolle med Kjell Løvdal trent Trollsven. Sven Songe, nummer 8. Trollsven, han vinner suverent foran en Tore Tang og nummer 5 Trøenius.